Det du ser på skjermen nå, det er en screencast. Det er altså en filming av det som skjer på skjermen. Så hvis jeg går nå på, skal sette inn et bilde i Word for eksempel, så går jeg på sett inn, bilde, og så går jeg og velger bilde og trykker sett inn. Det er en slags bruksanvisning på hvordan man gjør ting, og dette med how to do videos er ofte en hyppig forekommende type videoer. Men du har også rene undervisningsvideoer der man typ holder forelesninger. Dette kaller vi for screencast. Nå kommer jeg inn i høyre hjørne, og denne gubben i rutan i disse filmene, det kalles for talking head. Så når jeg står nede i høyre hjørne, der den ofte står, den kan godt flytte seg rundt på skjermen, det er ikke noe problem, men de fleste programmer har den plassert nede i høyre hjørne. Screencast på norsk, det er skjermopptak. Og det kan enten bare at du filmer skjermen, eller at du filmer skjermen med talking head. Lydkvalitet er ofte viktig. En screencast kan bare være bilde, den kan være bilde og lyd, eller bilde, lyd og video, som man er i dette tilfellet her. Når du skal lage screencast, så trenger du en screencast-programvare. Denne videoen her har jeg spilt inn i en programvare som heter Camtasia Studio. Den er profesjonell, koster en del penger, og har da en dermed litt større funksjonalitet, og er kanskje litt vanskelig å lære seg til å begynne med. Men du bør ikke bruke en så profesjonelt verktøy. Det finnes mange verktøy å velge mellom, og litt avhengig av hvilken plattform du er på, så finnes det forskjellige verktøy. Min anbefaling til deg, det er Screencast-O-Matic. Den er en all right, gratis programvare, funker godt inntil 10-12 minutter i gratisversjonen, og den har med talking head. Så det er en god programvare. Dessverre så spiller den ikke inn lyden fra datamaskin, det som kalles for system audio, og den har altså en begrensning i forhold til tid og kvalitet på videoen som spiller inn. Som student på Høgskolen i Østfold, så har du muligheten til å gå inn i Canvas og trykke på den knappen borte til venstre som heter Arc. Arc er en funksjon der du legger et lag oppe på, for eksempel tommel opp oppe på en film. Det er ikke det vi skal snakke om i denne omgangen, men hvis du går opp i høyre hjørne, trykker på record her, så vil du få spørsmål om å laste ned et tilleggsprogramvare som jeg allerede har gjort, og den tilleggsprogramvaren, det er Screencast-O-Matic i profesjonell utgave. Så hvis du går her og trykker på Screen Capture, så kommer du inn, du må velge å åpne denne programvaren, og da åpnes denne programvaren på PC-en din. Akkurat nå så ser det ut som vi bare befinner oss inne i Canvas, men her har vi muligheten til å dra ut disse rutene som vi i forhold til det området av skjermen vi ønsker å spille inn. Og så har vi valget mellom å bare skjerm, eller bare video, eller både webkamera og video i ett. Og så trykker man på record, og så har man en innspilling. Når man har spilt inn denne videoen, så kan man laste ned den i et format som heter MPEG-4. For de fleste studenter på Høgskolen i Østfold, så er det programvaren jeg anbefaler. Men det finnes også flere. En annen veldig enkel tilnærming til å spille inn screencast-filmer, det er rett og slett i vanlig PowerPoint. Hvis du går på skillekortet «Sett inn i PowerPoint», så går du bort til høyre på der det står «Skjerminnspilling». Da må vi igjen gjøre denne jobben med å fortelle datamaskinen om hvor stor del av skjermen den skal spilles inn. Da går jeg på toppen her. Legg merke til at du har fått en rute på toppen her nå. PowerPoint har minimert seg. Da velger jeg området. Så drar jeg denne korset over den delen av skjermen jeg ønsker å spille inn. Og så gjør jeg klar, så hvis det var for eksempel Screencast-O-Matic jeg skulle lage en reklamefilm for nå, så gjør jeg klar i bakgrunnen det jeg skal spille inn, og så trykker jeg på spill inn. Da teller den ned, spiller inn den filmen, alt som jeg gjør på skjermen, den viser den fortløpende i forhold til hva vi holder på med, og når jeg er ferdig så går jeg opp på toppen her, og så trykker jeg på stopp. Denne filmen, den blir nå satt inn i PowerPoint. Men jeg kan velge å høyreklikke på den filmen og velge
lagre medier som. Da får jeg lov til å lagre denne fila som en MPEG-4-videofil, og i forhold til video så er det veldig ofte MPEG-4 som vi ønsker å spille inn med. Det finnes også andre screencast-verktøy. Hvis du for eksempel har en Chromebook, så er det kanskje den programvaren her som er god å bruke, en som heter Screencastify. Hvis du er en Mac-bruker, så kan det godt hende at du faktisk allerede har en screencast-programvare, fordi at har du QuickTime installert på Mac-en din, så har du allerede QuickTime, og da kan du spille inn video, screencast, via QuickTime på Mac-en din. Et annet godt verktøy for Mac, det heter ScreenFlow. Skal du spille inn en video med en iPhone eller en iPad, så har faktisk disse produktene, de har nå en innebygd funksjon i sitt operativsystem for screencast-innspilling. Først så drar du ned på kontrollpanelet, drar fra høyre hjørne og nedover på de nyeste modellene. Da får du opp denne siden her, og da skal du ned og trykke på denne rundingen for record, som når du trykker på den så får du opp denne siden, og da må du aktivere lyd, altså audio, for å få med både screencast-innspilling og lyd samtidig når du spiller inn screencast på din iPhone eller iPad. Jeg håper at dette har vært en kort og grei innføring i screencast på diverse devices.